Hei alle sammen, jeg heter Norwegian Buddha, og velkommen til min kanal! Woo! I dag så tenkte jeg at vi skulle spille Roblox Natural Disaster. Yes. Og det spillet går ut på, det at det, som du kan se nå, nå kommer det sånn skyer her oppe. Det sånn, det kommer forskjellige, hver runde så kommer det forskjellige disasters. Det kan skje masse forskjellige ting. Det kan bli overflod, det kan bli acid rain, det kan bli tornadoer, det kan bli alt sammen. Og så er det om å gjøre å overleve, fordi da får du poeng, og så er det sånn tabell der borte, eller det er tabell oppe, ja. Oi, jeg kan vise deg etterpå. Oi. Nei, kom opp! Oi. Å nei! You're not on the turtles! Vi sitter fast! Oi! Ok, kom opp. Oi, ok. Phew. Som dere ser der, der kom tornadoen, og den tok meg. Oi! Den tok håret mitt. Jeg vil alltid huske deg. Men jeg lurer kanskje på om du kan få tak i håret. Fordi det hadde vært veldig fint om jeg kunne få tak i i håret mitt. Jeg trenger håret mitt. Men, ja. Og så, det var en gang når jeg spilte dette spillet da. Så var jeg litt grann, ja, litt irriterende. Fordi jeg skulle spille. Og så, rett og slett, så var det bare earthquake. Det var bare jordskjelv. Det var sånn der jordskjelv mer enn 10 ganger på rad. Det var på en måte sånn der jordskjelvmaraton. Ja. Men jeg overlevde. Ikke mesteparten av gangene. Men det skal ikke skje i dag. Hør alle sammen. Vi overlevde. Wee! Men ja. Du overlever, og så får du sånn poeng. Nå, poengene, de bruker du til noe mer når du skal komme opp her. Se her. Han beste, den aller beste, han er... Oi. 2A. Oi, ok. Virker som at det er... jeg vet egentlig ikke hvem det er. Men neste map er Furious Station. Ok. Everybody. It's Furious Station. We gotta get to the top. Yeah. Men du må være veldig forsiktig når du går opp på denne stigen. Fordi det jeg gjorde, jeg gikk jo egentlig bare i et av disse her hullene. Og da, oi! Åh, nei. Ok, alle sammen. Så neste map er Lucky Mart. Lucky Mart. Lurer på egentlig om de tok dette her fra Quickie Mart. Fra Simpsons. Quickie Mart, welcome to Lucky Mart. Here are you lucky. Welcome to Lucky Mart. Her har vi mye mat. Yay. Oi. Nei, jeg har lyst til å komme meg opp. Kanskje du skjønner det? Jeg har lyst til å komme meg opp. Yay. Woo. Jeg fikk komme opp. Hei. Hei på deg. Se, der kommer det en tsunami. Get to high grade. Alle sammen. Dette, this is not a drill. Det er en tsunami. Vi må lage en mur for å komme vekk fra tsunamien. Selv om det allerede er en mur. Jeg tror virkelig ikke det var så lurt å stå her oppe. Fordi vi kommer til å rase. Men når vi raser, det kommer til å bli so great. It's gonna be great når vi raser. Men se der borte. Ja, der står jo det folk. De står jo der. Oi. Nei, oi. Der er folk da. Oi. Løp. Oi. Nei. Quick Lucky Mart.
Nei. Det var to her. Så dere det? Det var to personer her. Men de bare står der. Hvorfor i helvete er de? Oi. Hvorfor står de bare der? Og det er ikke... Hei, hvor mange er det av oss igjen? Alle sammen. Vi har bare seks. I got deeply darn hurt. I got hurt. Jeg blir skadet. Så jeg kommer nok til å få ekstra poeng. Ekstra poeng! Og dette her, det er kanskje sånn der lurt. Når du har lite health, akkurat før denne runde, så du bør gjøre med en gang, hvis du har lite health, hvis du ikke har så mye health igjen, så bare hopper du utfor. Se, nå har du fullt liv igjen. Og da hvis det blir sånn der at du kommer til å trenge de livene, så er det veldig bra. Her vil det ikke vært bra for en tsunami. Fordi her er det ikke så mye stable. Oi. Jeg skal ha lyst på en reisekar. Oi, jeg kjører! Oi! Buddha kjører, oi! Nei, du kjør da! Kjør! Nei, du, gå! Oi! Oi! Hallo sammen, jeg bare tar denne bussen, jeg vet du, jeg kjører selv. Noob, de kan ikke kjøre selv, nja. Må ikke gå de veien for meg. Hei, hvordan kommer jeg meg av for meg? Ok, alle sammen. Det er Volcano Eruption, Volcano Eruption, vi må overleve. Alle sammen, vi kommer tilbake til en ny episode med Volcano Eruption. Volcano Eruption. Sesong 1, episode 1. Det er en vulkan der borte. Oi! Nei. Hvorfor? Vi burde egentlig bare... Nei. Nei! Ja, men da må gå da! Oi. Han mistet hodet. Oi. Oi, hele verden er det som skjer nå. Hjelp! Mamma! Jeg trenger... Hvordan kom du opp dit? Ikke si at vi kommer til å... Oi, jeg prøver å... Oh my god. Nei! Gå av meg! Lovely muffin queen, get down there immediately. Hvis det kommer en... Nei. Du våger ikke å komme. Yes, jeg... Det gikk endelig fra meg. Oi. Det... Nå må jeg ta et bilde. Akkurat det der var helt nydelig. It was beautiful. Beautiful. I loved it. It was... Lucky Mart. I am lucky. Jeg er vanvittig sikker på at vi bør komme oss opp. Det er en god stund. Til at vi skal tape fordi... Moana? Jeg trodde det het Vaiana, jeg. Men hvis to navn i... Oi! Et! Nei! Jeg prøver å komme opp! La meg faen komme opp! Åja. Slutt! Yay! Nei. Oi, shoot! Oi, acid rain! Get down to the chopper! Yeah.
Nei! Lucky Mart! Du skulle egentlig være lucky! Nei! Ok, så da er vi tilbake, og da skal vi ha en runde! Ok, 3, 2, 1. Ok, så da er vi i Glass Office. This is my office, yo. My office, my office. Oh yeah, my office. This is my office, I live in it. I love it. I love my office, I love it so much. I love it, I love it, I love it, I love it. Yeah, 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 it's my glass. It's my glass office. Woo, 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 yeah. Oh. Ja, det var min forferdelige sangstemme. Jeg beklager virkelig så mye. Det skarer til og med meg inni hjertet mitt. Det var som om noen skjøtte en pil inn i hjertet, og ikke på en god måte. Så, oi, nei! Ok, alle sammen. Så der har vi fått Lovely Muffin Queen som overlevde. Heldig gris. Og det er resten etter Glass Office. Mitt Glass Office. Det var bare Glass Office, altså. En gang så var det mitt Glass Office. Det var mitt. Nå er det Fury Station. Furious Station. Ok, så dette her. This is the final round. Dette vil... Hvis jeg taper, så vil Norwegian Buddha alltid bli en noob. Og ja, og husk, ta på pause nå, ta videoen på pause, og skriv i kommentarfeltet om, tror dere, om dere tror jeg overlever dette her, om jeg vil alltid få bli en noob, eller om there is hope. Ja. Og I will survive. I will survive it! I will survive! Wah, wah, wah! Oi! Thunderstorm! It's best that we are inside! Away! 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 We gotta go! We gotta go! We gotta go right now! We gotta go! We gotta go! We gotta go right now! We gotta go, we gotta go. Ok, alle sammen. Vi må overleve dette. Jeg skal ikke bli en noob. Jeg skal bli... Pro. Because I am the one, the one, the one, yeah. I am the one, yo. I am the one, yo, yo. Yo, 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 yo. I guessed. 4-7-7-2 Yo Yo Oh my god. Ok, jeg burde virkelig prøve å konsert. Wow. Nei, takk du. Oi, hun har mistet. Har hun mistet armene? Å nei, å nei, å ja, å ja. Å fordi, å for, å ja. Ok, for de blender inn. De blender sånn inn. Hallo. Ja, bye bye. Bye bye, love. Oh, lovely muffin queen, how lovely it is to see you. You see, I almost died there, but yes, yeah, I am not a noob. Ja, så tusen takk for at dere har sett på denne videoen. Please, abonner, trykk like, og skriv i kommentarfeltet hva slags annet spill dere vil jeg skal spille. I Roblox vil jeg at dere skal spille Galleons, eller Prison Life, eller Prison Escape. Skriv det ned, og jeg ser... Og jeg ser dere i neste episode. Ha det!